Vi skal i videoen her se litt på hvordan vi kan bruke parallelle vektorer til å avgjøre om tre punkt ligger på en rett linje eller ikke. Vi begynner med å bare tenke oss litt om hva skjer hvis de ligger på en rett linje. La oss si jeg har P, så har jeg Q, og så har jeg R. Sånn. Ja, rett og slett for å få fram poenget, så tror jeg jeg skriver PQR sånn. Samme. For å vise at det er det samme om hva rekkefølge de ligger her. Hvis jeg nå tok vektoren mellom to av de, PR og PQ for eksempel. Hvis de ligger på en rette linje, så vil disse peke i samme retning. Da betyr at i dette tilfellet her, så vil PR-vektor kunne skrive som en stand K, konstant K gange PQ-vektor. Og hvis da er sant, ja, da må også til slutt QR-vektor være parallell med begge to. Så det er nok å undersøke en vektor imellom parvis to av punkter. Så hvis vi går i gang med den praktiske oppgaven her da, som vi har, så er det nok å si at punkter ligger på en rett linje dersom PQ-vektor er lik en konstant K gange PR-vektor. Så da undersøker jeg her. Vi begynner med PQ-vektor, og da har vi lært oss at den er lik siste eller x-koordinaten til det siste punktet minus tilsvarende i første. Så nå får jeg 4 minus 1, og så får jeg for y 2 minus 4 er lik 3 minus 2. Så ser jeg på hva PR-vektor er. Den får jeg 10 minus 1, som er 9. Ja, kanskje jeg skal skrive det ut, så. Så får jeg minus 2. Minus 4. Det blir 9. Og minus 6. Sånn. Og nå tror jeg vi må få lov å si at jeg ser her at PQ er lik, jeg kan skrive en tredjedel, gange PR-vektor. Da tror jeg vi må få lov å bare skrive. Vi ser at PR-vektor, nei, PQ-vektor er lik en tredjedel gange PR-vektor. Så hvis jeg skriver med grønt her, liksom, da er det en kladd, så ser jeg at en tredjedel gange 9 og minus 6, da er lik 3 og minus 6 delt på 3 og minus 2. Sånn. Ok. Så dette her, i grønn trenger du ikke skrive. Og så skriver du det bare en liten svarsenkning ned, og vi vet derfor at P, Q og R må ligge på ei rett linje. Så sånn kan en altså bruke det med parallelle vektorer til å undersøke om ting ligger på, eller punkt ligger på ei rett linje, eller ikke.